Geir Gudmestad har stallformen inne og I gang med et meget bra 2018. Etter et litt tyngre 2017 har han endret litt på treningsopplegget, og nå nyter han suksess. Det jo veldig positivt alt, og hestene var litt sånn slakke I fjor haust og greie, og var litt helsyk og sånn. Så. Men nå på nyår så det liksom rolet på voldig, og jeg kjører jeg for på faste underlag jeg gjorde tidligere. Jeg hadde kanskje litt for lav sesong en periode, og ligger hjemme litt liten I bein og muskulatur og greie. Så jeg ferdig, så jeg litt faste underlag å trene på, så, og kanskje trene litt mer I mindre fart. I flotte omgivelser på Jæren kan han konstatere at blant de 12 hestene på stallen har 10 av dem vunnet løp I år. I vogna bak Solørsvarten kan han også minnes en barndom med nærhet til hestene. Vi hadde jo hester hjemme. Farmen hadde hester, hadde mange gode hester, så vi bytte jo noe ganske liten å være med og trene. Så han hadde en sette neslin som var veldig god, så vant en del store løp og greier, så det vel den jeg husker best I fra jeg var liten. I karrieren det ett minne som står aller sterkest for Geir Gudmestad. I 2001 kjørte han Bjørkeelden I Biri oppdretningsløp. Der møtte han blant annet Alm Røvjo, som gikk på kun ett nederlag I karrieren. Det skjedde nettopp denne dagen, 28. juli 2001. Nummer 1, Bjørkeelden, tar seg av Biri oppdretningsløp. 5 Alm Røvjo Anes. 1 Bjørkeelden, sensasjonelt foran 5 Alm Røvjo, 3-3 I det norske indeks. Ja, jeg synes det var veldig stort når Bjørkeelden vant på Biri oppdretningsløp og slo Alm Røvjo som den eneste hesten som klarte det. Det føler jeg det største løpet jeg har vunnet. Det var Spikmålin som trente sammen med Solørsvarten da vi var på besøk denne uken. Begge hestene, tidligere folkehester og for Spikmålins del, mange av veierne fra det prosjektet med videre. Stalling Spikmålin, han jo to veier, og over halvparten av dem førstegangseiere, så å være med I folkehesten, så det veldig kjekt at noen nye som kom inn der, altså. Så, for meg var det opplegget veldig positivt. Det var stor interesse, og når de hestene startet på bordet, så dro det veldig med folk. Altså. Geir Gudmestad, han ligger altså godt an til et rekordår, og kanskje kan han pynte på tallene under V75 på Forus. Men 60-åringen av den nøkterne typen. Skal vi godt gjøre, så må det nok komme inn noen mer hester som kan vinne noen løp. Så, men det klart at hvis de gjør det bra I V75 og greier, så blir det litt unna det. Så helt umulig det kanskje ikke. Men det klart at nå de vært veldig de formhestene I vinter og greier, så de nødt til å ha noen pauser og ta seg inn innimellom. Men jeg tror det noen nye hester inn på vei, så kan det bli spennende fremover. Så vi får håpe at vi klarer å holde opp det.